et stykke utenfor oss. Det er i oktober 10 år siden starten på det som er blitt traumebehandlinga på Betania i Malvik. Mange ofre for seksuelle overgrep har fått hjelp her, og under jubileumsfeiringa i dag fikk en av de ansatte en hyggelig overraskelse. Jubileumsseminaret på Betania går tilsynelatende helt etter planen. I salen sitter mange som gjennom året har fått hjelp av behandlingsopplegget som er utviklet nettopp her. Og hun som skal bli dagens hovedperson er totalt uvitende om det som snart skal skje. Og er jeg her fordi vi har fått et brev? Der står det. Man er herved den ære å meddele at Hans Majestet Kongen den 24. september 2012 har tildelt Turid Kavli Trondheim Kongens lisensmedalje. Det er en medalje som ikke har noe bakside. Den har to forsider. På den ene siden er bildet av Hans Majestet. På den andre siden står det Turid Kavli. Hun er fagsjefen på enhet for traumebehandling og har vært helt sentral i oppbyggingen av tilbudet for overgrepsoffere på Betania. Jeg er bare så overrasket og overrumplet, tror jeg. Og samtidig som at det er veldig rørende og sterkt når man tenker på hva det her er en anerkjennelse av. Og det, at det er en anerkjennelse av arbeid med folk som har vært så krenka og traumatisert når de er små. Behandlingen på Betania har vært omdiskutert i fagmiljøet, og det har hele tiden vært en kamp for å beholde tilbudet. Hun som foreslo Turid Kavli til Kongens fortjenestemedalje, har selv fått behandling her. Hva har behandlingsopplegget her betydd for deg og ditt liv? Det er noe blant annet årsaken til at jeg er i stand til å stå her fremom deg i dag nå, da, og tørs å vise ansikt og tørs å stå opp for meg selv. Det har jeg ikke tørs av for en del år tilbake siden. Jeg håper virkelig at dette kan være med på å gi oss en tryggere fremtid og videre stødige rammer rundt oss i den jobbingen vi gjør. Ingrid Espelid Hovik mener det er for lite